Katolsk.no har møtt en romaentusiast som bruker mye av sin tid på et prosjekt som hvert år bringer mange nordmenn hit til den evige stad. Kirken bak meg har en sentral plass i prosjektet. Morten Selle tenner et lys for Norges skytshelgen Olav den Hellige. Vi er i kirken San Carlo al Corso i Roma, der Olavs alteret har vært en norsk nasjonalhelligdom i mer enn 130 år. De siste årene har Morten Selle ledet arbeidet med de såkalte Olavsdagene. Det er et program som har sitt utgangspunkt i feiringen av Hellig Olavs dåp og omvendelse. Og det norske alteret i San Carlo som er viet Hellig Olav. Og da har vi et program hvor vi er med å arrangere selve messen, og så har vi et seminar dagen før eller dagen etter, og så en byvandring og en mottakelse hos den norske ambassadøren. Minnedagen for Hellig Olavs omvendelse og dåp er blitt feiret her i Roma siden 2007. I begynnelsen ble festmessen holdt her ved Olavs kapelle, men de siste årene er hele kirken blitt tatt i bruk. Hvorfor har du engasjert deg i dette? To viktige grunner. En ting er at jeg er glad i Roma og er her ofte, og som katolikk er jeg opptatt av Olavs arven vår. Og synes det er viktig at et Olavsalteret fortsatt brukes som et norsk alter her i Roma. Han er Roma-entusiast på sin hals, og han har sitt annet hjem her i bydelen Trastevere. Opprinnelig var det en arbeiderplassstrøk. Det bærer du for så vidt preg av fortsatt. Her er det folkeliv, mye folkeliv om kvelden, og mange vakre plasser og mange vakre kirker. Og så er det sentralt og kort vei til både Pantheon og Olavsalteret, ikke minst, og Peterskirken. Morten Selle er katolikk, og i sitt romerske nabolag har han en av byens vakreste kirker, Santa Maria in Trastevere, der han går jevnlig i messe. Hva gjør Roma med deg? Det var et godt spørsmål. Når jeg er i Roma, så blir jeg... Da befinner jeg meg i en annen tilstand, så å si. Da er hverdagsbekymringen vekk. Da er veldig, lever jeg her og nå i nuet når jeg er her i Roma. Samtidig som jeg føler meg som en del av noe større. Og så blir man jo aldri ferdig med Roma, så det er som å være på en evig oppdagelsestur å være her. En hyggelig terrasse er en viktig del av livet i den evige stad. Her forbereder han nå årets store arrangement, Olavsdagene 16. til 18. oktober. 1000 år etter innføringen av kristenretten i Norge gir årets tema seg selv. Og først er det professor Jørn Øyrehagen Sunde, som etter hvert er ganske kjent for mange, som skal snakke om utviklingen av kristenretten og dens realpolitiske grunnlag og inspirasjonen og bidraget fra Hellig Olav. Og så skal vi ha litt om hvilken betydning kristenretten har hatt helt frem til utviklingen av velferdsstaten. Og det er professor Aud Tønnesen som skal gi oss en innføring i det aspektet ved kristenretten. Sang og musikk har alltid en viktig plass under Olavsdagene. I fjor sto dette koret, Borg Vokal, for noen av innslagene under arrangementet. Og i år så er vi så heldige at vi skal ha Oslo Domkirke, altså Oslo Lutherske Domkirkes guttekor, og Consortio Vokale, som er eksperter på gregoriansk sang. Så de skal bidra under messen. Og på selve seminaret så skal Consortio Vokale
ha et musikalsk foredrag om Hellig Olav. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.